Det er 22. torsdag. Og det har regnet i hele dag nå også, men vi har ikke noe valg. Vi må ut. Ikke minst for å gjøre skogpodden. Jeg blir veldig rørt når, sånn som Rune fra Bergen, forteller at jeg kom hjem klokka 12:30 om natta. Men jeg må høre på skogpodden, da blir jeg blir så rørt. Så det er helt fantastisk. Og i dag begynte det veldig tidlig med å høre på gode ting. Det var et intervju på War Room med Rick Grenell. Han har jeg alltid merket meg, fordi han er veldig ordentlig. Rick Grenell, han var en av Trumps mest, en av de dyktigste diplomatene han hadde, og sikkerhetsfolkene. Han var ambassadør til Tyskland under Merkel. Han var også i Office of Director of National Intelligence en periode. Det jeg ikke visste, det var det han selv fortalte. Han var i 8 år den øverste rådgiver for Amerikas FN-ambassadør, og han hadde tjent under 4 forskjellige. Da lærer du mye. Nå hadde han akkurat kommet tilbake fra en ukeslang tur, hvor han reiser verden rundt og snakker med statsledere om situasjonen og formidler hva Trump vil gjøre hvis han kommer igjen. Allerede nå så forbereder de seg på å ta over, fordi det er helt kaos. Det bildet du får i Norge, det er jo bare, det er sånn Flåklypa eller Marve Fleksnes. Det har ikke noe med virkeligheten lenger å gjøre. I dag var toppsaken i Nyhetsmorgen om at det var veldig, veldig farlig å røyke på fest. Da forhøyet du kreftrisikoen mange, mange ganger. Dette her sprøyta her, det holdt de på med utover formiddagen. Og så kom da demokratene som nummer 2 eller 3. Og det er bare sånn kort innslag. Det er ikke, og uten en eneste kritisk bemerkning, selvsagt. Hun Sigrid, som jeg har snakket om, som blir intervjuet, hun er jo utenriksmedarbeider i vårt land. Og også hun er da selvsagt utnevnt til USA-ekspert. Disse folka vet ikke hvem Rick Grenell er. De vet, de fører seg selv bak, eller ved nesen, de tar seg selv ved nesen og går i ring. Det er deres foretrukne metode. Grenell sa at man ute i verden er fullt av, de savner Trump, de savner en stødig hånd, fordi det demokratene har gjort de senere år er å destabilisere verden. Og når man hører han fortelle, så er det, skjønner man med en gang at det er sant. Utgangspunktet blir feil når man proklamerer ambisjoner som man ikke har ressurser eller vilje til å gjennomføre. Og det er karakteristisk for demokratene. Grenell sier at
den første hendelsen som utløste invasjonen av Ukraina, det var for det første det katastrofale tilbaketoget fra Afghanistan, og for det andre at Biden, da han kom til makten, reverserte Trumps embargo av Nord Stream 1 og 2. Trump stoppet det, fikk stoppet rørledningen. Og så kommer Biden og hører på Merkel, og han skulle jo reversere alt Trump hadde gjort. Så dermed ble den åpnet. Og det fortalte Putin at Biden-regimet var vinglete. Det var opportunistisk. Det var en pushover. Og da fikk han jo, det viste seg jo å være riktig, da fikk han antagelig ideen om å invadere Ukraina. Og så var det et annet intervju med Tulsi Gabbard, hvor hun forteller om da hun kom inn i kongressen i 2013. Det er altså bare 11 år siden. Og på disse årene så opplevde hun at demokraterne er blitt et woke krigsparti. Det er ganske uhyggelig, for det er jo også Norge blitt. Vi er også blitt en krigsnasjon, og Bjørn Arild Gram og pressen har aldri et kritisk ord å si, uansett hva som skjer. Så dette fremstøtet inn i Ukraina, det er farlig. Det trenger man ikke være spesielt gløgg for å oppdage. For det er altså første gang fremmede tropper står på russisk jord siden 1941. Og det gir en del assosiasjoner. Men vi er altså, vi lever i Orwell-land. Vi lever i en Orwell-tidsalder, hvor ting ikke betyr noen ting. For de kan bare få et nytt navn. Fred er krig. Sannhet er løgn. Og sånn er demokratenes konvent. Det er en eneste stor løgn, og demokratene er blitt en dødskult. Fordi de kjører på to ting. De kjører på abort og hat til Trump. Trump-hat. Det er de to tingene som driver dem, og som nevnes oftest. Og så sier de på NRK, vet du, at det er så mye glede, det er så mye joy. Nei, det er ikke det. De sier at det er som en begravelse å være der. Det er aldeles ikke noe hyggelig atmosfære. Og det har vi sett flere eksempler på. Peter Ducey forsøkte jo i natt å intervjue noen, men de bare sa, du er Fox News, deg snakker vi ikke med. Det er tonen og holdningen. Hvorfor lyver da Tyrol Bjørgaas og NRK så mye? Anders Tvegård. Fordi det må ikke sås noe tvil, fordi nå har politikken gått over i noe kvalitativt nytt, som er et slags drømmeland. Det er, man kan forestille seg nesten hva som helst. Jeg må si, jeg så tittelen eller toppen på Christina Plettens skildring av Kamalas møte i Wisconsin, og det man skulle jo tro
at det var skildringen av en Swift, Taylor Swift-konsert. For det var altså voksne mennesker som sto og gråt når Kamala gjorde sin entré. Dette er ikke noe vanlig politisk møte. De som hele tiden har ønsket og ventet på at Trumps megamøter skulle ligne på Nürnberg-rallyene, de er jo blitt skuffet. For hadde de gjort det, så hadde jo mediene blitt kjeppjaget. Men de har fått stå i fred og filme nå i 8-9 år. Mens på demokratenes møter derimot, der er det ikke lett å være annerledes. Eller komme fra medier som de som ikke er på deres side. Så det er den store gåten i vår tid. At ondskapen kommer tilbake i godhetens kledebom. Det gjelder jo også våre politikere og våre medier. Og derfor er debattene dritkjedelige å se på. Fordi de blir ikke utfordret. De står der og tjotrer om det samme. Og er enige med noen få nyanser. Og det er alt, og folk går sin vei. Men vi merker at det skjer noe der ute. Det ser du på responsen på noen av disse sakene som skjer. Sånn som dette på Karl Johan. Det er veldig alvorlig. Og at politiet er så stupide at de ikke griper inn, er ikke til å fatte. Samme oppe i Vikersund. Vi tror jo at det er mye mer av dette her. Fordi det står ting i lokalavisene som ikke blir nevnt i riksmediene. Så hvor mye nedslagninger og knivstikkinger er det egentlig? Jeg tror det er et stort mørketall. Så til, jeg kunne sagt mer om både Grenell og Tulsi Gabbard, men jeg har sagt til Øystein Steiro, han skal være med på radio onsdag til uken. Og da skal jeg legge ut disse to innslagene som hjemmelekse, sånn at dere kan få sett dem og forberedt dere. For da vil dere få mer ut av sendingen. Jeg behøvde jo ikke si så veldig mye til Øystein. Han har jo jobbet i UD. Men dette har stor relevans for Norge og Norges utenrikspolitikk. For vi er på akkurat samme sporet som demokratene. Det er en grenseløs naivitet og ambisjoner som er helt urealistiske. Og Espen Barth Eide har jo møtt veggen. Han har gått sko av seg, og han har ikke forstått det. Han leter etter dem og tror han skal komme på skinnet igjen. Men det kommer han ikke til å gjøre, fordi det er israelerne som sitter med nøkkelen til at han slipper til. Og de kommer til å holde Norge på pinebenken lenge. Så hvis Trump vinner, så får Huitfeldt en veldig tøff oppgave. Men hvis hun legger seg, ikke flat, men hvis hun prøver å vise vilje til å forstå, så finnes det jo en vei tilbake. Men hvis Kamala skulle vinne, så er det tredje verdenskrig. Det er det. Disse som sier det, de har, altså når jeg hører på signalene fra Moskva, det som skjer på bakken,
Putin-saken i Ukraina og denne velsignelse av våpnene, uansett hva ukrainerne finner på, det er et opplegg for at russerne kommer til å ta en hevn på et eller annet tidspunkt. Enten ved store fremrykninger på fronten, eller noe mye verre. Og nå er de en slags sånn, det kalles jo på engelsk tit for tat. Ukrainerne prøver å påføre dem stor skade, og nå vil de slå til dypt inne i Russland med langtrekkende raketter. Det er noen måneder igjen før valget, og det kan skje mye. Fordi disse folka i det demokratiske partiet er rett og slett ikke vettue. Det er på godt norsk. Og det fikk jo Tulsi Gabbard merke. Så hun ble stemplet som en Putin-lakei av Hillary, fordi hun tillot seg å være kritisk til Hillary i 2016. Og det gjør du ikke, fordi demokratene er blitt et såkalt jakobinsk parti, altså de oppfører seg som bolsjevikene, og der faller øksa hvis du opponerer. Og den øksa kom jo da fra Obama og Det hvite hus. Men hun forteller noe veldig gripende, for hun sier «Jeg husker det som det var i går». Hun fylte bensin i Washington, eller der hun bodde, og så kommer en dame opp til henne og tar henne i armen og ser henne intenst inn i øynene og sier «Min sønn har akkurat kommet igjen fra en tur til Irak. Jeg trodde aldri han skulle overleve. Og nå frykter jeg at de vil sende ham igjen». For det var på den tiden Obama snakket om at han skulle avsette Assad i Syria hvis han brukte gass. Og det gjorde han jo. Så da var hun redd at nå kom sønnen til å bli sendt dit. Sånn har jo USA holdt på nå i over 20-30 år. Og amerikanerne er lei. De er trøtte. Og dette kalles da The Never Ending War. Men NRK, som har sine røtter i motstanden mot Vietnamkrigen, har ingen sans for denne antikrigsmotstanden blant vanlige mennesker som betaler med sitt blod. Ingen sympati, det begrepet Never Ending War hører du aldri. Derimot drar de Trump ned i søla. Og når du hører på demokratene, så skulle du ikke tro at han ble skutt for 5 uker siden. De nevner det ikke med et ord. Det er null empati med at Amerika var en hårsbredd fra å oppleve et politisk attentat som ville forandret historien. Og det sier noe om at det er hevn og hat og dødskult. Så utenfor de veggene i Chicago, så er det en helt annen stemning. Blant de svarte er det stor oppslutning om Trump. Og det har jeg hørt en veldig god podcast da på Warimi fra i dag med Rudy Giuliani og Dr. Maria. Og de fikk sagt akkurat om demokratene som har ødelagt de indre, altså de store byene i USA. De er ødelagt. Og allikevel har norske medier
det en frekkhet å skrive at kriminaliteten har gått ned. Men merk dere, de kommer til å si det samme om Norge. At kriminaliteten har gått ned. Bare vent. Jo verre det blir, jo verre blir løgnene. For å slutte på noe positivt, fordi Tucker intervjuer en fyr, jeg kjenner han ikke, han driver tydeligvis sitt eget show. Og det er jo sånn, det er så mange av USA nå, at det er umulig å følge med på alt. Men han er selvfølgelig en veldig fornuftig kar, når Tucker intervjuer han. Og det de sier, det er at etter 2020, altså 2020 er på en måte blitt en blessing in disguise. Fordi folk er blitt veldig ordentlige. De har tatt seg sammen. De har fått sansen for spirituelle verdier og nestekjærlighet. Det synes jeg var oppløftende å høre. Det er fra Amerika det kommer det som er en reaksjon på 68-revolusjonens dødsralling. For det er det det er. Og den er så mektig, altså. Den har så mange mektige følgere, at jeg tror de heller vil ta med seg verden i undergrunnen, eller i Ragnarok, fremfor å kaste kortene. Sånn er det de oppfører seg overfor Trump. Fordi han er besatt, han er en historisk figur, og de klarer ikke forsone seg med at Trump er det, og at han ble reddet av Gud. Da får de en helt sammenbrudd. Det klarer ikke deres hjerne å prosessuere. Og heller ikke norske medier og politikere. De vil jo aldri, altså, selv, jeg leser ikke Norge i dag, men altså Vårt Land, det er jo helt utenkelig at de ville skrive noe sånt. Men amerikanerne har sett det. Og de tror, og den omvendelsen, det er ingen vanlig omvendelse, nå snur vi jenter, kom da. Denne spirituelle vekkelsen, det er det jeg vil kalle det. Den begynte altså da de stjal valget i 2020. Og så kom 6. januar med disse forferdelige isolasjonscellene og dommene. Og det er den spiriten som har gjort at folk har holdt ut. Og da tenker jeg også at sånn må vi også bli i Norge. Vi må forstå det spirituelle. Fordi det er der vi henter styrken og vil overleve uansett hva som skjer. Dette var dagens innhøstning, og jeg skal dele det med dere, så dere selv kan studere det, fordi det er meg en stor glede å få lov til å dele dette med dere. 13629. Takk for i dag. I morgen er det USA spesial, tror jeg. Takk for nå.